Komm. Thank you.
Verdig skal feire denne hellige handling, la oss bekjenne vår synd og skyld, og nedkalle Guds barmhjertighet på Olavs forbønn over oss selv og over hverandre. Jeg bekjenner, for Gud den allmektige, og for dere alle, at jeg har syndet med deg i tanke. Miskunne seg over oss, tilgi oss våre synder og føre oss til det evige liv.
Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus, volere voluntatis, gloriamus Dei, benedicimus Dei, adoramus Dei, glorificamus Dei, Erkongenes Krone, o Martyrenes Seier, vivet at din salie Martyr Ula, taler vor sak for dit osyn. Din storhet love priser vi hans død, og vi ber deg, gi oss livets krone, som du har lovet dem som elsker deg. Med vår Herre Jesus Kristus, din Sønn, som lever og råder med deg i den hellige ånds enhet, Gud fra evighet til evighet. Første lesning står skrevet i Visdommens bok. Visdommen ledet en rettferdig mann på vei da han flyktet fra sin bror. Den viste ham Guds rike og gav ham kunnskap om de hellige engler. Den kronet hans slit med fremgang og lønnet hans strev med rik frukt. Når undertrykkerne ville forgripe seg på hans gods, kom visdommen han til hjelp og gjorde ham rik. Den berget ham fra fiendene og sikret ham mot dem som sto ham etter livet. Den gav ham seier i den hårde kampen for at han ikke skulle vite at Guds frykt maktet alt. Visdommen sviktet ikke den rettferdige da han ble solgt, men bevarte ham fra synd. Den gikk sammen med ham ned i fangehullet og forlot ham ikke da han satt i lenker. Til slutt gav han dem herskerstaven og makt over dem som hadde undertrykket ham.
Den avslørte løgnen hos dem som hadde baktalt ham, og gav han uvisnelig heder. Slik lyder Herrens ord. Annen lesning står skrevet i Jakobs brev. Om dere er utsatt for all slags prøvelser, kjære brødre, så regn det for bare glede i bevisstheten om at frukten av en prøvet tro er standhaftighet. Bare må standhaftigheten få komme til full utfoldelse, så dere kan bli fullendte og hele mennesker, som ikke står tilbake i noe. Lykkelig den mann som står fast i prøvelsene. For når han har stått sin prøve, skal han motta livets seierskrans, som Gud har lovet alle som elsker ham. Slik lyder Herrens ord. Thank you.
detta heliga evangelium står skrivet hos evangelisten Matteus. Herre, Herre, på den tid sa Jesus til sine disipler, «Den som vil slutte seg til meg, han må gi avkall på sitt eget, ta opp sitt kors og følge meg. For den som søker å frelse sitt liv, han skal miste det. Mens den som setter livet til for min skyld, han skal finne det igjen.» Hva gavn har vel et menneske av å vinne hele verden, dersom prisen er hans eget liv? For hva skal en mann kunne gi i vederlag for sitt liv? Ja, menneskesønnen skal komme i sin fars herlighet og omgitt av sine engler, og da skal han gjengjelde enhver etter hans verk. Og tro meg på mitt ord, det er noen av dem som her står, som ikke skal smake døden, før de har sett menneskesønnen komme med sitt rike. Slik lyder Herrens ord. Lovet være Kristus. Evangeliet vi har hørt står for et vendepunkt i Jesu Kristi forkynnelse. Vi befinner oss i Caesarea Filippi. Herren har spurt de 12, «Hvem sier dere at jeg er?» Peter har svart på vegne av dem alle, «Du er Messias, den levende Guds sønn.» Så følger Jesu løfte til Peter, ord skrevet i gull over apostelens grav og Peters etterfølgers alter, løfte om at kirken ikke skal falle dødsrikets porter i vold. Alt den gang oppstod rådløshet. Skulle Jesu ord tolkes som om kirken var sikret velstand her i verden? Peter ser ut til å ha skjønt dem slik. Han uttrykte vantro da Jesus i samme åndedrett forutsa sin lidelse og død. Jesus satte Peter i rette. «Du tenker som et menneske», sa han. «Ja, det gjør vi vel stort sett alle sammen, sånn spontant. For å begripe Guds veier, må vi lære oss å tenke annerledes.» Dagens tekst gir oss fortsettelsen på Herrens tale til apostlene. Her utdyper han korsets rolle. Apostlene får høre at korsets kall ikke bare gjelder ham, det gjelder også dem og dermed oss. «Enhver som vil slutte seg til meg må gi avkall på sitt eget, ta opp sitt kors og følge meg.» Kriteriet er unntaksløst. Det gjelder for enhver. Enhver som vil. Som alltid i trosanliggender vektlegges fri vilje.
Guds respekt för vår frie vilje är ett stort mysterium. Vill du bli frisk? Spör vår Herre. Han säger, det sker dig sån som du vill. Vid en vär vikslingsakt i kirken stilles spörsmålet, vill du? Ett klart ja må till, ellers är vikslingen ugyldig. Slik går det för sig vid brylluper, klosterlöfter och ordinationer. Fri vilje förutsättes explicit vid upptagelse i kirken av konvertiter. Den ligger till grund för färmingens sakrament. För vi mottar kommunion håller prästen den konsekrerade hostie föran våra ögon och säger Kristi legeme, och vi svarar amen. Slik anerkänner vi Herrens närvaro, men det är inte allt. Vi bekräftar också vid vårt amen. Vi bekräftar vår vedvarande frie tillslutning till pakten sakramentet konkretiserar, pakten i Jesu blod. Och gå till kommunion är att erklära, ja, jag vill leva i henhåll till den nya och eviga pakt slutet på korset för världens frälses skyld. Vi är oss alla, bröder och systrar, bevisst vår skröplighet. Alla är vi syndare. Alla tränger vi Guds nåde, hans stadige tillgivelse. Alla tränger vi våra medtroendes miskunn. Eukaristien är inte någon premie för god uppförsel. Men något väldigt står på spill. Selve inlemmelsen i Kristi korsoffer. Och vi ska förvänta redelighet av oss själva och av varandra, slik Gud förväntar den av oss. Vid sakramentet spör han, vill du sluta dig till mig? Säger jag, ja, amen. Ja, då må jag visa det också i mina andra valg. Vår tale ska vara ja, ja, eller nej, nej, icke tja. Herren går så över till att omtala förhållet mellan denna världen och Guds rike. Här må vi ibland ta radikala valg. Allierar jag mig med världen, om jag så vinner den helt, kan det gå på bekostning av min själ, av mitt väsen. Och hvis jag inte är någonting, vilken roll spelar det då vad jag har? Genom tiden har vi sett försök på att samstämma Guds rike och världen. Ett storslagent experiment föregick under Bysants kejsare. Det har inte efterlatt någon livlig efterklang. Västens katoliker idealiserar gärna medeltiden. Vi tänker oss att alla den gång var fromme, gick runt och trallet gregorianske melismer och hållt fredagsfaste. Går vi kilden i sömmene ser vi att Europa var präget av stor spänning till trots för en anerkänt flertalsreligion. Ett nåtidigt försök på att sätta likhetstegn mellan statlig agenda och Guds sak utspelar sig i Ryssland. Ett viktigt upprop av internationell ortodoxi har fördömt det försöket, gudskelov, som både absurd och heretisk. Vi katolska kristna anno 2022 seglar i kölvannet av ett koncil som förutsåg att världen graciöst ville öppna sig för Kristus. Erindringen om andra världskrig var stark nog tidigt på 60-talet
til å inngi tro på at menneskeheten da måtte fornyes av et så overveldende trauma. Forhåpningen var sublim. Men kan vi overhovedet begripe den nå, når vi ser hvilken storm disse tiårene har høstet? Husk da evangeliets advarsel. Det er illusorisk å tro at verden kan vinnes. Prøver vi, risikerer sjelen skade. Og det er heller ikke et mål vi skal strebe etter. Det vi skal, det er å bære evangeliet intakt til verdens ende. Det er Kristi bud. Men bekjennelsen til Kristus forblir sosiokulturelt et marginalt fenomen, og sånn har det nesten alltid vært. Vårt kall er ikke å vinne. Vårt kall, brødre og søstre, er å være trofaste. Å leve som Kristi vitner, om verden så forakter vårt vitnesbyrd. Men på samme tid skal vi ikke diabolisere verden. Guds sønn kom for å frelse verden, fordi han elsker den. Og det skal vi også gjøre. Og vi skal akte våre medmennesker i verden. Folk flest vil jo det gode. Problemet er at begrepene om godhet gjerne også lett forskrus. Nå for tiden mener mange at vi er gått inn i en helt ny æra, som på alle plan krever nye kategorier, ny hermeneutikk. Det holder jeg personlig, ærlig talt, for å være svada. Jeg tror vi har å gjøre med et tidstypisk uttrykk for samme banale vrangforestilling som erkebiskop Eistein sier Olav møtte da han først tilbød nordmenn kristendommen. Folk hadde visstnok hørt om troen, skriver Eistein, men de syntes bare den var så fryktelig plundret å leve etter. Det er lettere å surfe på en bølge av fremskrittseufori, etisk eller politisk, enn å spørre: finnes det en absolutt fordring som krever noe av meg? Vår tids motstand mot tro gjentar i stor grad argumenter, om så det kan kalles, som kirkefedrene alt besvarte. Hos fedrene finner vi stoff til inspirasjon og næring til likevekt, og det trenger vi. Men vi kan også referere enda lenger tilbake. Å være kristen er å se nuet i et bredt perspektiv, et perspektiv som rekker like inn i evigheten. Vår første lesning i dag fra en mer enn 2000 år gammel tekst handler om opplevelsen av å være undertrykt, forfulgt, utsatt for løgn og stilt i hard kamp. Mot alle disse formene for ulage foreskrives samme remedium, som er visdom. Visdommen står her for en personlig kraft som peker mot Faderens logos. Men den står også helt enkelt for det motsatte av dumhet. Jeg tenker i så måte på noe Dietrich Bonhoeffer, luthersk pastor og teolog, skrev etter at han ble fengslet i 1943. Dietrich Bonhoeffer var et klarsynt, fritt tenkende, modig menneske dypt forankret i tro. Han var en vis mann. Og en sånn person er livsfarlig for enhver totalitær makt. Nazistene måtte få ham bort og brakt til taushet.
Bonhoeffer noterte i sitt fangenskap følgende, og jeg siterer: «Dumhet er for det gode en farligere fiende enn ondskap. Mot det onde kan man protestere. Det onde lar seg blottstille. Til nød kan man forhindre det med vold. Det onde bærer alltid kimen til egen forråtnelse i seg. Det etterlater ubehag i mennesket. Men mot dumheten står vi forsvarsløse. Vi kan ikke utrette noe, hverken med protester eller makt. Resonnement har ingen effekt. Kjensgjerninger som ikke samsvarer med gjengs fordom, anerkjennes simpelthen ikke. I slike tilfeller viser det dumme mennesket seg kritisk. Er kjensgjerningene ufravikelige, skyves de til side som intetsigende enkelttilfeller. Dertil er det dumme, i motsetning til det onde mennesket, fullstendig tilfreds med seg selv. Ja, det blir sågar farlig, for det hisses lett til angrep. Derfor fordres større forsiktighet i møte med dumhet enn i møte med ondskap.» Skrev Dietrich Bonhoeffer. Bonhoeffer ble hengt ved daggry den 9. april 1945 i konsentrasjonsleiren Flossenbürg. Han skrev da til sin venn, biskop George Bell: «Dette er slutten, men for meg begynnelsen på livet.» Han var et vetekorn sådd i mørk jord, og for en avling det frøet har frembrakt. Ja, dere, slik kan et kristenliv se ut i våre dager også. Det har en tragisk dimensjon, men det er hverken trist eller bittert. Tvert imot, det er et liv preget av letthet, glede, fred, menneskelig varme og en særegen, uimotståelig tiltrekkende frihet. Og det skal vi huske i dag, på festdagen for Olav, martyren. Amen. Credo in unum Deum, Pater Celi Eterne, visibili omnium, et invisibili Thank you.
Det hellige sted, hvor din martyr Olav hvilte, ber vi deg. For den hellige katolske kirke, at du fyller den med visdoms, sannhets og freds ånd, og at vi vokser i kjærlighet og enhet, så vi kan være sanne vittner om Jesu Kristi oppstandelse. Vi ber deg. For våre biskoper, at de som apostlenes etterfølgere og våre hyrder, oppbildner oss i troen og bevarer oss i kirkens enhet. Vi ber deg. For alle troende, at vi som blitt dine barn i dåpen og styrket med åndens gaver i fermingens sakrament, kjenner kraften av din ånd på vår pilgrimsvandring mot det himmelske Jerusalem. Vi ber deg. For de kristne som samles på dette sted, at domkirkens menighet ved feiringen av Olsok må bli styrket i sin tro på Kristus, vi ber deg. For de syke, at de må styrkes ved Olavs forbønn og de hellige sakramenter. Vi ber deg. Jeg har nettopp fått bud om at professor Svein Eirik Fauskevåg døde nå nettopp under Olsokmessen. Standhaftig i håp om avstandelsen og i tro på Olavs forbønn. La oss anbefale ham og alle de avdøde til Jomfru Marias forbønn i det vi sier. Hill deg, Maria, full av nåde. Herren med deg. Velsignet du blant kvinner, og velsignet ditt livs frukt, Jesus. For kongen og hans hus. Gud.
som har kronet den hellige Olav med herlighet och ära och satt ham över dina händers verk. Dig vare lov och pris med din son och den hellige ånd i all evighet.
allmäktige Gud, i ärefrykt påkallar vi din uransakelige makt. Helliggör dessa skapte ting som du har utvalt, så de må bli till Kristi, din söns, lägeme och blod. La dem på forben av den helige Olav, konge och martyr, bli till frälse för en lägeme och själ. Med Kristus vår Herre. Amen. Herren vare med er. Och med din ande. Lyft deras hjärta. Vi lyfter våra hjärta till Herren. Låt oss tacka Herren vår Gud. Värdig och rätt vår skyldighet och vår frälse, att vi alltid och alle vägne tackar dig, Herre, helige Fader, allmäktige, evige Gud. För att bekänna ditt namn gav den salige martyr Olav sitt liv efter Kristi exempel, och vid sin död vittnet han om dina stora gärningar. Med dem fulländer du din kraft i vår avmakt och ger de svaga styrka till att vittna. Med Kristus vår Herre. Sammen med himmelkräfterna prisar vi dig här på jorden, och utan upphör ropar vi till din härlighetspris. Läste Fader, i ydmykhet bönfaller vi dig, ved Jesus Kristus, din Sønn, vår Herre, att du nådig vill motta och välsigne disse gaver, dette hellige och rene offer, som vi bringer dig framför allt för din hellige katolske kirke. Skänk den din fred, värn, samle och styr den över hela jorden, i enhet med din tjener, vår pave Frans, och mig, din uvärdige tjener, och med alla som trofast bekänner och våker över den katolske och apostoliske tro.
memento Domine, famulorum tuorum, famularum quae tuorum, et omnium constantiantium, quorum tibi fides accidens est, et nota devotio pro quibus tibi offerimus, vel qui tibi offerunt hoc sacrificium laudis pro se suscique omnibus pro redemptionis animarum suarum, pro spe salutis in incolatitatis sue, tibique redum votat sua eterno Deo vivo et vero. Comunicantes et memoria venerantes, in primis gloriosis semper virginis Mariae, genitricis Dei et Domini nostri Iesu Christi, sedet beati Iosef e iusdem virginis ponsi, et beatorum apostolorum ac martyrum tuorum, Petri et Pauli, Andrei, Jacobi, Ioannis, Tome, Jacobi, Filippi, Bartolomei, Mattei, Simonis et Taddei, Lini, Cleti, Clementis, Xisti, Corneli, Cipriani, Laurenzi, Crisogoni, Ioannis et Pauli, Cosme e Damiani, et omnium sanctorum tuorum, quorum meritis precibusque concedas, ut in omnibus protectionis tue muniamur auxilio. Herre, ta nådig imot denne offergave fra oss, dine tjenere og hele ditt folk. Styr våre dager i din fred, frels oss fra evig fordømmelse, og tell oss med blant dine utvalgte. Vi ber deg, Gud, velsigne denne gave, gjør den til et fullgyldig offer, fremvåret i ånd og sannhet deg til behag. Så den må bli for oss, din elskede Sønns, vår Herres Jesu Kristi legeme og blod. Dagen før han led, tok han brødet i sine hellige og ærverdige hender, løftet sine øyne mot himmelen, til deg Gud, sin allmektige Fader, takket og velsignet, brøt brødet, gav det til sine disipler og sa, ta og et alle derav, for dette mitt legeme, som skal gis for dere. Likeså tok han etter måltiden denne dyrebare kalk i sine hellige og ærverdige hender, takket og velsignet hatte, rakte kalken til sine disipler og sa, ta og drikk alle derav, for dette mitt blodskalk, den nye og evige pakts blod, som skal utgytes for dere og for de mange til syndenes forlatelse. Gjør dette til minne om Ruhens Mysterium. In der Forschung der Herren, von den Aufstandessen und Miserien, hält er gewonnen. Davor minnes wie Herren, wie deine Tjenere und hele dit hellige Volk,
Christi Diensten, so vor Herres alle Liedelse, ans Abstandelse fra die Döde, o ans herrliche Himmelfern. Og wie frembärer vor din Majestät, et rent helli og fullkomment offer, det evige livs hellige brød, og den evige frelses kalk. Se mildt og nådig ned til dette offer, og motta det slik du mottok din rettferdige tjener Abels gave, og vår far Abrahams offer, og det hellige og uplettede offer, som din ypperste prest Melkisedek frembar for deg. Vi bønnfaller deg, allmektige Gud, la din hellige engel være dette offer frem til ditt alter i himmelen, for din guddommelige majestet, så alle vi som her ved ditt alter mottar din sønns hellige legeme og blod, må bli fylt med all himmelsk velsignelse og nåde. Herre, kom også i hu dine tjenere, som har gått for ut for oss med troens seil og sover fredens søvn. Vi ber deg, Herre, gi dem og alle som hviler i Kristus, svanhetens, lysets og fredens bolig. Vi, syndere, dine tjenere, som håper på fylden av din barmhjertighet, ber at også vi må få samfunn med dine hellige apostler og martyrer, med Johannes, Stefan, Matthias og Barnabas, Ignatius, Alexander, Marcellinus, Peter, Felicitas, Perpetua, Agathe, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia og alle dine helgener. Gi oss del i deres samfunn, du som ikke dømmer efter fortjenester, men rikelig skjenker oss tilgivelse ved Kristus vår Herre. Ved ham skaper, helliggjør, levende gjør, velsigner, og tildeler du oss alltid alle disse gode. Med ham og i ham tilkommer deg, Gud allmektige Fader, i den hellige ånds enhet, all ære og herlighet, fra evighet til evighet. Amen. Og Herrens bud og veiledet av hans hellige ord våger vi å si. Fader vår, du som er med din barmhjertighets hjelp alltid må være fri fra synd og trygghet mot all trengsel, mens vi lever i det salige håp og venter vår frelse, Jesu Kristi komme. Herre Jesus Kristus, du som sa til dine apostler, fred etterlater jeg dere,
min fred gir jeg dere. Se ikke på våre synder, men på din kirkes tro, og gi den etter din vilje fred og enhet. Du som lever og råder fra evighet til evighet. Amen. Herrens fred være alltid med dere. Se ham som tar bort verdens synder. Salig er de som er kalt til lammets bord. Herre, jeg er til deg at du går inn. Amen.
Laus bin. Vi som blitt mettet ved lammets bord, vi bønnfaller deg, allmektige Gud. La oss på forbønn av din salige martyr Olav alltid stå under vern av din sønn, som gjenløste oss ved sin død på korset. Han som lever og råder fra evighet til evighet. Vær så god og ta plass et øyeblikk. Det hvert år en stor glede å få feire denne Olsokmessen her i Nidarosdomen. Og på vegne av oss alle så retter jeg vår takk til NDR og deres direktør Bjørgvin Torsteinsson, til menighetsrådet her i Nidarosdomen og vår frue, til biskop Herborg og til preses Olav. Blant våre gjester i dag vil jeg særlig hilse Monsignor Giuseppe Comisso, som kommer fra nunciaturet i Stockholm, hvor han nå ansvarshavende. Caro Monsignor Comisso, in quanto emissario della Santa Sede presso il nostro paese, lei rappresenta in modo concreto il nostro legame cum Petru, che ci è preziosissimo. E la sua presenza qui fra di noi oggi per questa grande festa ci è un regalo e una grazia. Som den hellige stols representant i vårt land, så står han helt konkret for vår forbindelse med det store katolske fellesskap og for vår enhet med Peter. Og det for oss alle en stor gave. Så jeg vil be dere om å hilse ham velkommen med en varm applaus. Knapt noen gang har det vært mer meningsfullt å huske at Olav kom til Stiklestad fra Kiev. Vi har iblant oss Monsignor Marian Butsek, biskop emeritus av Kharkiv i Ukraina, og vi har også blant oss Kievs kammerkor, som sang så uendelig vakkert under kommunionen. Jeg har bedt koret til avslutning om å lede oss i en bønn for Ukraina og for fred. Så etter velsignelsen før uttoget vil konselebrantene komme ned, og vi vender oss alle mot øst mens koret synger, og jeg holder Olavs relikvien, og så gir jeg dere, det får jeg lov til å gi dere, Olavs velsignelsen etter at bønnen ferdig. Og så toger vi ut. Takk til dere alle for at dere her. Herren vare med er. Og med din ånd. Herrens navn vare lovet. Fram av vårt evighet. Vår hjelp i Herrens navn. Hans forsaker vare vår ord. Den allmäktige Gud, Fadern, Sonen och den helige ånd, välsigne dere alle. Thank you.
Ehe,